Nergada. God dag, mine damer og herrer, gutter og jenter. Velkommen tilbake til World of Warcraft. Vi har dinga litt i forrige gang, og Jon, hva vi skal gjøre nå? Nå er vi ferdig med startområdet, så nå skal vi inn i første by. Det blir spennende. Ok, skal jeg snakke med denne kisen her da, kanskje? Ja, det må du bare gjøre. Ok. Sånn. Vi ser vi har fått litt andre gear og greier. Level 8 børten. Her går du unna. Her går du unna, så det suser. Og du ser som leveren vår har gått veldig bra unna, faktisk, så det questet her er low level for oss, så vi bare dropper det. Ja, det er bare drit i det questet som vi så til venstre der. Ja. Så jeg var nå på low de, som i tusen her. Nå skal vi ha den mount. Nå skal vi ha den mounts, vi skulle da. Er det noen spesielle mounts for races og sånne her, eller er det sånn at alle kan bruke alt, liksom? Alle kan bruke alt, men... Men... du må ha en reputation. Oh, holy shit! It's a reindeer! It's a reindeer! Han skremte meg. I don't have a target. Yeah, take it in the face! Vi som Draenis, vi kommer til å få store elefantlignende dyr som mounts. Det kan vi si. Sweet. Oi! Der hadde jeg en liten lag. Wow! Hva det var for noe? Det var mount. What? Det satt jo ikke en fyr på han. Ah, ok. På min skjerm så gjorde jeg ikke det. Men det gjorde det stille. Ok. Nå tar vi bare alt av... I am a hunter in need of training! Yeah. Nei, skal jeg velge det? Nei. Dette er altså da første by, eller ikke ordentlig by, men en quest hub, som vi kaller det da. En samling av quests og diverse NPCs som selger ting, fikser ting, gjør alt du vil på penger. Se hva da? Alt du vil. Jo! Skal vi se, må vi lære oss noen skills nå, eller noe sånt her? Nei, tydeligvis ikke. Men her står det en fyr vi skal prate med. Complete! Yes! Come at me, bro! Come at me! Woop woop! Nå kan vi ta linke Hearthstone vår fast til det inne her. Det tror jeg er lurt. Ok. Er det det som kanskje er questen her? Wow! Complete. Oi, vent litt. Choose your reward. Brilliant small fish. Eller refreshing spring water. Ja, vi velger small fish. Susanne. Make this your home. Accept. Sweet. Ok. Slutt! Neida. Slutt for heal meg, Jon! Jeg hater deg! That's not a good touch, that's a bad touch. It's a bad touch. Oh, hva er han har han der? Sånne ugle, eller hva er det for noe? What? Ja. Flight master. Continue. Complete quest. Accept. What? Hva som skjedde nå? Nå tar du og flyr til Exodar. Altså, det som er byen. Stakk du av nå? Staten for Draenis. Ja. Hvordan gjorde du det? Du snakker med Flightmasteren, og så velger du Destination Exodar, og så bort. Ok, det er Exodar. Åja, så jeg får ikke styr det her hesten en gang. Nei. Ja, jeg trodde jeg skulle få lov til det. Finns det ikke mounts som kan flyg? Jo, det gjør det. Kult. Ah, moffen min er jo borte! Han klarer ikke å holde felles, dere. Han bare, nei! Åja, vi skulle helt hit. Wow! Her var glitch og shit, yo! Faen flyg inn i gangen her. Oi, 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 oi! Ok. Hva
Hva skjer nå? Nå... Ja, nå er vi altså... in the town. Åh! Oh, in the town! Purchase of hippogriff ride to the exit. City City, kanskje. Hæ? Hvor... Ok. Hopp, hopp! Hoppsan, hei! Welcome. Browse at your leisure. Ok, jeg tror vi skal snakke litt om professions. Er du med på den? Ja, ja, ja. Jeg er med på alt. Ja. Altså, nei, jeg har jo... Hæ? Nei, nå må du slutte å... Nei, vet du, jeg må jo gå og trykke accept her borte, for det glemte jeg å gjøre. På denne questen. På han der, hippogriff-fyren. Nei, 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 ikke trykk det, da flyr du tilbake. Ikke ennå. Åja. Ja, men den... Jeg tror... Åja, ok. Ja, professions. Dette er altså en city guard. Mhm. Snakker du med han, så kan han vise deg retning til alt som byen har å tilby, da. Ok. Så, profession training, som er nest nederst. Ja. Og så tror jeg du skal gå for skinning. Gå for skinning, du. Åh, men hva? Åh, sånn, ja, ok. Åh, herregud. Skinning! All the way. Så får du nå en pil på minimappet. Eller et rødt flagg på hovedmappet, som viser deg hvor du skal. Åh, ok. Spreng! Hva har du valgt nå, da? Jeg har valgt mining. Ah. Her skjønner jeg. Så det vi valgte, det var sånn gather professions, altså det brukes til å samle ting. Og så etterpå så synes jeg vi skal velge oss en sånn der utøvende profession, som vi kan bruke det vi samler til å lage noe tøft. Ah, skjønner. Skal vi se, er det inn her jeg skal? Skal jeg innta den kisen her? Ja, du skal til det flagget, og så skal du snakke med han, og så train. Skinning trainer, apprentice skinner, journeyman skinning. Skinner, what? Requires 50. Eyes. What? Får du lov å lære deg det her? Jeg får lære meg apprentice skinner. Yes, nice. You may only know two professional... Yes! Og så ser du om ikke han leather worker trainer er i samme område eller noe sånt. Hvis ikke, så må du snakke her bak. Leatherworking trainer. Yes, han er jo rett på siden her. The Naru have not forgotten us. Apprentice leatherworker. Requires level 5. Har ikke noen penger. Nei, hvorfor? Hva er sånn, ja? Og så må du kjøpe deg en skinning knife hos en av vendorene som står der. Skinning supplies eller et eller annet. Den eneste er leatherworking supplies. Det er skinning knife, ja. Ah! Oi! How to buy. Er det bare dragen? Sånn? Nei. Høyre klikk. Er det jo? Ja, ok. Å, det var alt jeg trengt. Kan jeg selge til hva her kjering også? Ja, kan jeg sikkert. Vi selger det vi ikke trenger. Det jeg tror vi ikke trenger. Ja, selg. Ta plass. Så hvis du nå klikker på T, på spellbook. Ja. Så velger du den fanen som heter Professions. Ja. Ja. Så kan du trykke på Better Working, så kan du se hva du kan lage foreløpig. Ok. Ah, ok. Denne her er vel det mest mostly shit regner med. Det kan jeg lage. I starten så er det mostly shit, ja. Men jeg må jo få tak i det der. Det får du via skinning. Skinning, det gjør du ved døde dyr. Ok. Nei, ja, nå var jeg på leatherworking. Skinning. Ja, for at... Ok, leatherworking, det er der du lager, og skinning, det er bare rett og slett at du kan... Sommer. Ja. Mhm. Ok! I see! Hvor har du vært av her nå, da?
Nå går jeg tilbake til der vi startet, så flyr vi tilbake til quest-hubben vi var ved først. Ok. Da skal jeg prøve å finne meg igjen tilbake. Så du vil si det er lurt å velge litt på den måten da, at du på en måte, det ene er gathering, og det andre er liksom noe du lager da, så du kan både gather og lage det, altså. Altså det er liksom, det er hovedgreia da, det er det som er standard, ja. Ikke sant? Så du, hvis ikke så kan du altså, vel handle ting og sånn, eller? Ja, så det er auksjonshus, så alle spillerne på serveren, på samme faction, altså alle Alliance-spillerne, legger ut det de har hentet til en viss pris, så kan du kjøpe det der. Men det koster mye mer enn hvis du skulle hente det selv. Ja, ja, selvfølgelig. Hvor langt jeg skulle fære nå? Ja, nå flyr vi tilbake til Azure Watch, der vi har Hearthstone vår. Yes. On the road again. I just can't wait to get on the road again. Just can't wait to get on the road with our friends. I can't wait to get on the road again. On the road again. Up, up and away! Det ser ut som en mix av Tauren og Night Elves, det her. Snakk, åh. Kanskje du nettopp knakk koden? Hell yeah! Ok, skal vi se, hvor mange completed har jeg? Jeg har en complete. Hvor er han, tror jeg? Nei, der er han. Ok. Han er jo inne her, selvfølgelig. Da! Nei, jeg skal inn her, ja. Så det vi kommer til å gjøre fremover nå? Det er egentlig bare å queste og samle Level 9, sorry mats til professionene våre og se hva vi, se hva det blir. Ok, I'm liking this. Learning the language, still har ingen, nei. Ok, hva vi gjør nå? Weird. Nå leser jeg bok. Du leser bok? The fuck? Ja, det var en quest bok. Reading verbal language. Ok, jeg leser boka jo tydeligvis, jeg vet ikke helt. Det var en rar måte å lese boka på, men det er greit. Åh, hva er det for noe der? Hva? Hva er det for noe der? Det er dyret der. Skal vi følge det? Det står jo det. Follow me! Lalalalalala. Follow the yellow brick road. Follow the bear. Just do it. Get in the car. There's no time to explain. Get in the car. Det er sånn at nå kan jeg skinne det der dyret der. Hvordan er det? Høyreklikk. Skinning. Yeah. Fikk jeg noe nå? Jeg fikk jo ingenting. Your skinning has increased to... to a tight. Hva er det så ut i det? Skinn det, motherfucker. Skinning has increased to 3. Wow. Ok. Nå skal vi følge han her. Vi har liksom ikke penger på hva vi holder på med, egentlig. Nei. Men du gjør jo det til vanlig. Hvis noen sier, følg meg, så gjør du det. Spørs om vi skal hoppe ut fra her, da er jeg litt skeptisk. Hva? Hvor fikk du vinga? Hvor fikk jeg vinga? How? Awesomeness. Tralalalala. Ok. Det synes legit. Ja, ikke sant. Bare fast noen vinger på høyet, og så flyger jeg. Oh, holy crap.
Han er jo level 7. Take him down, Moth. I trust you. Skin that motherfucker. Går ikke noen flyg? Kan ikke liksom flax med vingerne? Nei, men jeg tror vi kan løpe på vannet. Hvis du fortsetter litt før den der buffen går ut. Oh. Plett. Hvor det ble av de her folkene vi skulle følge etter? Ah, balls! Jeg datt ned. Åja, oh, nei, men jeg har jo vingene enda, faktisk. Ah, balls, de mest er vingene. Sånn. Totem of Tikti! Complete quest. Accept. Alright. Nei, kom det enda med en fyr vi skal følge nå. Slapp dag! De har ikke travert i hvert fall. Nei, det... Det er mange i det spillet her som ikke har det travert, for å si det sånn. Nei! Duel, nei. What the hell? Hva vi gjorde nå? Hva som skjedde nå? Hva han skulle... What? Nå skal vi svømme. Var det en ny buff vi fikk? Nei. Ja. Hva var det? Vi fikk sånn 150% swim speed. Og vi kan puste under vann. Hell you. Jeg bare føler til deg, jeg har satset på deg rett vei. Ja. Det er jo krabba her. Skal vi lage... Åh, oh, nei! Hæ? Nei, det var ikke sånn. Jeg tenkte vi skulle lage noe Skaldir Super. Skaldir Super? Ja, det er en quest vi ikke gidder, ja. Ja, sorry. Ja. Vi er alt for gode for det der. Psh. Sjekk den springestilen. Tanker. Kan jeg skyte den herfra? Yeah! Take it, you bitch! Kan jeg skinne en krabbe? Det er jeg ikke sikker på, kanskje? Altså, kan det, så er det litt rart. Nei, det kan du ikke. Nei, men faen, hvor du vart av nå? Du sa det ja, plutselig. Ja, jeg gjorde jo det da. Vi gjorde jo det da, men så plutselig nede i hundre. Jeg bare spreng forover, regner med vi skal ha den med en pilapek. Eller, skal vi det? Hvor du får hen? Se på ja. Kartet ditt. Minimappet. Ja, der er du. Ja, der er du. Jeg er den der rosa prikken. Rolig, du må ikke vise hissig. Her står du en fyr under vann! Ja. Men nå gikk den jo ut denne buffen. Det var litt gøy. Totem of Yore. Kjem det enda en fyr? Åh, herregud. Ja. Let us leave the water together purified. Jeg sliter litt med å følge storyline her, det skal jeg innrømme. Ja, du leser jo ikke questa, du trykker bare... Jeg vet ikke hva du snakker om, jeg leser alt. Å, god, hold pulsen i hvert fall, det skal han ha. Hvordan skyter han? Og der kom han opp på land. Det er jo evolusjon, for faen! Ja, kanskje det er det vi er vitne til. Det er det vi er vitne til, ja. Det var sånn de ble om til bjørnar, liksom. Det var bare en sæl som bare begynte å plaske i strandkanten, og så bare... Du. Og så ble han om til en bjørn. Makes sense. Men nå ble jeg mista... Nytt, altså. Åh, gud, så syk. Åh, holy crap, jeg fartet opp på en krabbe. Ja, ja. Hva? Åh, jeg ble om til en puma, anslag. Endelig! Hopp! Ja, selvfølgelig. Jeg må jo holde følge med min kai.
Snakkes! Snakkes på LAN! Oi! Shit. Jeg ser jo ikke en mannskit, det var jo så jævlig uklart. Oi, oh, yeah, jeg spreng fortere enn han, jeg spreng fortere enn han! Det var kanskje ikke så lurt det. Jada, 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 jada! Yogi, yogi, yogi! Nice! Det gjør når du kommer frem nå. Du summoner meg med den der super spellet vi har. Ok! Ikke noe jeg ikke har den på grunn av en gang, bare Free Starter Edition. Nei, jeg tror ikke det. Hvis du trykker på O, så får du friend list. Ja, vi tar den jeg kommer frem. Jeg må komme frem først. Han bruker så lang tid, han er fyren. Ikke noe å få meg gjort det her selv. Mye fortere. Du skal sprenge fortere enn han. Jeg ser ikke bare mål på. Hæ? Du springer bare feil vei. Du springer bare feil vei. Hvordan får man tak i mounts da? Er det sånn, man kjøper man det liksom fra mount trainer eller noe sånt her? Ja, du kjøper det fra Mount Vendor, da får du kjøpt de standard mountsene. Du får de i raids, i dungeons, når du gjør spesielle ting. Det er mange måter å få de som belønning på da, for ting du gjør. Ja. Det er også mulig liksom. Yes. Oh! Her tok han en kjapp høyre. Yay, enda en totem. Skal vi se. Oh! Friends, no friends. Seriøst. I have no friends. Kan ikke jeg trykke på deg? Summon friend. Walala, walala. Gay. Hva skjer nå? Nei. The prophecy of Akida. Still pine captive freed. What? Åh, takk Gud. Hva er det for noe som står bak her? I'm out of range. Ah! Ok, nå skal vi bare slakte sånn. Go Moth, take him down! Gå, lille mønn, gå! Det er vel bare plutselig kommer det sånne svære dyr å attack meg. Oh, hell no. Kall, de her var jo de folkene vi følte etter i sted. Hvorfor står vi og dreper dem nå? This makes no sense. Det er forskjellige planer, ikke sant? Nei, det er... Ja, nå har jeg noe sånn dritt på, men hva er det her? Skal vi rescue? Requires Bristol in Kia. Ja. Huh. Jeg liker den kanskje her. Jeg glemte liksom. Nei, det var bare copper. Hvordan får du tak i Kia? Du dreper de slemmingene. The badasses. The badasses. Ja, hvordan går det med tida? Nærmere oss episoder. Ja. Jeg tror når vi har gjort den her, så sier vi takk for oss og... Ja. Det ble en ganske lang episode også. Men det er rett og slett bare for at jeg glemte å trykke start klokken. Hva? Skjedde nå? Åja, vi er ikke ferdige ennå. Ah. Oi, jeg trykker feil. Oi, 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 å nei, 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 Jon, hjelp! Ja. Det er ditt svin! I hate you! Chapow! Yes! Like a bounce.
Plutselig kom det to mot meg, det var urettferdig. Ja, ja. Jeg skyter gjennom vegga, det er jævlig. Det er en jævlig skill å ha. Hehehe. Vi ser her. Åh, han treffer meg med en sånn her. En god spilldrit. Du får bare åpne kiste og sånn her, ikke gidder å fortelle meg at det finnes sånne. Det er en drittsekk. Så klart. Hadde jeg en til nøkkel nå? Nei. Men nå er det en apple! Yeyo! Ja. Bruk eple! Why? Kom igjen da. Så. Jeg står her i trygg avstand og bare skyt. Sure. Du loter jo alt da. En søring, vet du. Give me the money. Skal vi se, nå trenger vi en til. Ta den her. Yeah. Men de attacker oss hvis vi kjemper nært, det er sikkert kue. Nei, nå tenker jeg på de røde her. Ja, de gjør det. Se, hvor vi går her nå for å complete det her, må vi helt tilbake da. Return to ja. Yes, men da kan vi gjøre andre ting mens vi nå er her. Nei, med det skal vi si takk for følget på andre episode! Ja, du begynner å shake it som vanlig. Oh, you're such a whore! Get naked! Let me toss some cash at you, hold on! Yeah! Yeah, girl! Ah! Inappropriate, boy! Inappropriate! Nei, med det sier vi takk for følget, så ses vi neste gang. God hei! God hei!